Heter Regina. Ja, og hva heter hunden? Pia. Og hva er dette hunden? Det her en italiensk mynde. Åh, det jo så mange fine hunder å se på. Så ja, nei, vi har det bestandig kjempekoselig på utstilling med å ja, se på fine hunder og prøve å få litt konkurranse og kanskje vinne litt. Og, ja, ha en fin dag rett og slett.